Det er rart med det her nede på gulvet, så graviterer man litt sånn naturlig mot dette bordet her med blant annet Spæren, Mokri, Åberge, Nesse og flere. Det er for det første god stemning, det er for det andre ganske mange chips i spill, og det er der man naturlig finner sin plass. Men jeg var jo nede for å få en oppdatering på Magnus Carlsen. Han ble dessverre slått ut. Han satt jo her borte i sted, men det er slik at han hadde en S-dame i en all-in preflop mot S-konge etter at han hadde blitt litt short. Og det betyr at han må dessverre takke for seg og ikke ta med seg noen NM-titel i år. Han har vel å merke ganske mange av de fra før i sjakken. Men en som har NM-titel i poker, og har den ganske nylig, han sitter rett bak meg her. Han har ikke hånd nå, ser det ut som. Indresund, du ser ut som du er godtgående og lever fint. Ja, det er jo greit. Det begynner å bli litt short, men jeg spiller greit. Hvordan føles det å forsvare en titel? Nei, jeg får jo litt ekstra spenning og litt ekstra motstand, men det føles godt. Det er det. Og hvis jeg gjetter her, så ser det ut som du sitter på ja, rundt en 150, stemmer det? Ja, 150-160. 50 mer enn du startet med, da? Hæ? Det 50 mer enn du startet med? Ja, det er det. Så det går oppover. Lykke til. Jo, takk skal du ha. Så som dere ser, altså, det profiler overalt her. Og hvis man går fra bord til bord og egentlig bare ser rundt seg, så kan jeg i hvert fall garantere det flust med gode pokerspillere igjen. Da. Jeg har en tendens til å samles når man kommer litt lenger ut i disse turneringene.